Ja, ja, folkens, da var det helg igjen, og jeg har fått kneskålen ut av ledd igjen, vet du. Sånn har jeg vært på legevakta, fått sykemelding 3-4 uker. Men det går jo greit, for jeg kan jo bare gå i butikken og kjøpe meg en liten sixpack, jeg. Men så har jeg glemt kodebrikken hjemme da, vet du, og så har jeg jo ikke penger på brukskonto, så det blir litt vanskelig, jeg har det på sparekonto. Og nå er det 5 minutter igjen til ølsalget stenger. Ja, ja, men det går bra, fordi... jeg føler meg fri. Så fri. God helg, da. Jeg føler meg fri. Sweet 16.